I går også, ikke sant? Etter at vi hadde hatt den, så når jeg snakket med læreren I dag, så sier de at de skulle ønske at elevene hadde opplevd mer av det du sier. Så sier jeg, men det jo de voksnes ansvar å formidle budskapet ditt. Thank you for the nice words. Hei, det var veldig fint. Thank you, tusen takk. Hadde du vel signere ballen til din datteren min? Åh, med glede, absolutt. Da den blir veldig glad. Thank you. Hei. Jeg vil bare si takk. Åh, thank you. Fordi datteren min kom hjem og hadde mye problem på skolen og sånn. Så det var kjempesøtt at du skulle komme her. Det har vært en stor ting, så kom jeg hjem. Det så vanskelig å ha briller og ta babyfest. Du klarer meg hvor vanskelig. Men jeg klarte det! Så det var bare takk. Det bare skjer ikke. Altså det den opplevelsen betyr så enormt mye. Så det... Thank you. Give a big hug for me. Man, thank you very much. Thank you, brother. Thank you. Okay. Det frysninger, jeg blir sånn fysisk berørt av det. Altså, det må, og det var det flere lærere også som ble, og da jo, de må ta med seg det budskapet og gi det til ungene våre, eller til elevene våre. For det et verdisyn og en kommunikasjon som jeg bare ønsker å fylle skolen med. Når de klager på at det så mange barn og vi får det ikke til og sånt, og så tenker jeg, hva var det som skjedde nede I salen? Navid hadde 113 elever. De gjorde akkurat det han sa. Hele tiden. Ja, de gjorde akkurat det du sa. Og hva det som gjør at du får det til og ikke andre får det til?